stuff. Is it going to help right now? No. What's up? Piletter. Så over til spanskundervisningen. Følg med og gjenta etter meg. Donde está el señor Toivo Møller Pettersen? Hvor Toivo Møller Pettersen? Pettersen på politistasjonen. Tengo dolor de cabeza. Timer på fly, og så satt jeg nok i... 14 allerede. Da har han plass til her, så mange siden er hjemme. Det var Kari Bente, da. Hvem ellers? Dobbeltaket, Morten. Får i barneskap og roterer. Det veldig mange for å se en lysbær, jeg tar med å gjøre det. Og her har vi Morten med som tømmer sin 112. øl før flyet tar av. Morten har inntatt en ganske driting stadie som vi ser nå. Hans rødsprengte øyne ligner mest på et kart over Bosnia etter at det har vært sprengninger mot flyktningene. Men ellers så holder han en fin feststil, og vi gleder oss resten av reisen. Ja, og det er det nedra på det øl. Betjeningen nå. God dag. God afternoon. C31 skal vi på. Oi,
Skit i kamera. Du bare står her og kopper deg. Jeg har ikke så mye jeg skal sagt. Nei. Jeg kommer ikke lenger da. Dette er gal vei. Det er han som er kul. Han som er litt sånn teknisk. Og så Lovebirds til slutt da. Det er virkelig godt billede du får der. Ja. Delay. Ja, delay. Ja, ja. Det siger, hvad siger man på norsk? Hello. Hello, good evening. Is it a good plan? Yes, of course. Yeah. Good. Huh? Miss? Yeah, excuse me? I know. Okay, yes. Miss? Oh, hello. Hello. You want to say anything to us? On this trip? Are you going on a holiday? No, we're going on a 100th anniversary on the business trip. 100th anniversary? Yes. It's a long time, isn't it? We'll have a good anniversary. Thank you. Yeah. Perfect. Oh. Bryssel, så det helt feil. Bryssel feil. Nå klokka sånn rundt 10:30. Vi rakk ikke den der sightseeingen som vi skulle ha vært på. Men vi har klart å komme til en kirken vi skal se på. Den ser dere da her. Den ser sånn ut omtrent. Det er himla langt opp der da. Sånn ser det ut. Og vi er der tydeligvis før sightseeing-gruppen. Ja? Bjarne og Jørgen. Bjarne og Jørgen. Yes. Yes. Thank you. Som sagt så er det klokka nå blitt rundt litt over 10:30. Vi er litt sent ute. Men, ja, vi har i hvert fall funnet i frokostområdet. En Big Mac menu. Eller Big Smile. Big Smile. Thank you. Ja.
Kirken som vi skal se på det stoppet her, den er her. Se, se godt, se nøye. Jeg tror ikke vi kan se det. Ok, så sannsynligvis et fantastisk byggverk. Vi har Håkan. Perfekt. I suveren form. Hvordan er det? Ja, formen er bra. Ja, det er super. På denne her så tror jeg vi har Janne. Hvis, Janne? Ja. Er det? Er du med på? Ja. Bra? Ja. Kirken var en fin? Kjempefin kirke. Ja. Det er drikke. Utrolig bra tur. Kjempebra. Svein fortalte oss for eksempel om borgerkrigen i Spania i stad. Kjempebra. Ok, nå er det nok. Det er litt bittert for Lars-Erik da vi satt det liksom i reisen.
Ja, her har vi da fotografen av forrige segment. Det kjempeveldig ikke det lange shotet. Ja, helt veldig. Jeg klarer ikke å finne på noe morsomt sang. Hva heter han der? Ja,
er mine briller, Morten, men at det dine, det er viktig. Ja? Du kleder dem viktig, Lisa. Kan du ikke da synge, hva var det som var din favorittsang da du var russ? Gud, det vet. Bare, nå har vi natt om noen fem. Ja, det er Morten. Og flipper der, og så går vi opp til tredje. Hva, Birgitta? Er det bra, ja? Kjærlig vaken stemme. Skal ikke du la Erik få være med, jeg? Ikke så farlig med meg, ja. Det er jo. Kommer Erik. Ja, det ikke stumfilm. Nej, ingen då. Ja, bra, mobil då. Ja, där. Med. Det är